Sørlandet styreklinikk her og skal vaksinere og gi makkur og raspe tenner. Det gjør vi en gang i året med tannraspalt, og makkur må de ha to ganger. Safira, 5 år, og hun en blanding av araber og velsj. Steingal liten pony. Baltus, 21 år. Ja, blanding av nordlands- og sjettlands pony. Ja, gammel. Tusen. Fjoringen. 12 år og ja, fjoring. Nå skal vi fikse på noen tenner. Hester sine tenner, sa man tidligere, til vokste hele livet. Det er ikke helt sant. De har noe som heter en forsinket rotutvikling, som gjør at tennene de blir litt lengre og lengre, frem til de er ca. 15-16 år gamle. Og da får hesten, de har en maljer, akkurat sånn som mennesker har rundt tennene, men hestene er også litt sånn inni tennene sine. Og disse hesten står jo tygger, naturlig sett, fra 16 til 20 timer i døgnet. Og da sliter de ned deler av tannene selv, men ikke emaljespissene, eller emaljen, og den blir stående igjen som noen egentlig ganske stygge og skarpe tannspisser. I bunn og grunn så behøver ikke det å gjøre så mye hvis hesten har god plass i munnen til disse spissene, og ellers også ikke blir brukt noe sånn veldig mye med bitt i munnen, og masse stramme nesreimer og hodelag og sånn som ligger på en måte veldig stramt rundt hestens ansikt. Men hvis hesten da har stygge spisser som stikker ut fra tennene, som ligger helt i fortennene, altså helt bak her, og da man har masse stramme reimer og sånn rundt ansiktet, så kan det bli ganske vondt, og de spissene kan føre til ganske store skader i slimhinnene i munnen. Så derfor så runder vi av disse spissene hvis det er behov for det. For det er ikke alltid de synes det er så veldig gøy å stå med munnen åpen og gape, og det er høye lyder, og det kan gjøre litt vondt. Så da er det greit å gi din dash med bedøvelse, så de slapper av og sovner litt, uten å legge seg ned. De kan ha hull i tennene, akkurat som vi har, og det har de ofte. Nei, for de kan få hull som ikke er på en måte så farlig. Det han har, en del av de har nå, det har de aller fleste. Men hvis de får hull inn til den der hulrommet, der nerven og blodet når det ligger, så må ofte tannene faktisk trekkes. For å rotfylle disse jekslene som er så langt inn i munnen, det får man ikke rent nok nede i rota på en måte, så da blir det bare problemer. Men det er heldigvis sjeldent at det skjer. Det var mer før, for da ga man hester sukkerbiter, og det er jo i mitt hode bare noe tull. Men så nå er det jo mer gulrøtter og sånne ting man belønner med, det er fint. Det burde jo hester også, egentlig få som belønning. Sånne store dyr som hester, som gjerne veier 4-5-600 kilo eller enda mer, så er man avhengig av at de samarbeider. Hvis ikke de vil, så har man som menneske ingenting man skulle sagt. Så derfor, sånn som nå ikke han har så lyst til dette allikevel, så må vi bruke medisiner som hjelpemidler og få rett og slett dope han litt ned, gjøre han litt likegyldig. Men altså, han er for langt fremover. Ja, man kommer sikkert til å ja, men jeg ser det. Tror du ikke det? Ja. Et skritt bakover. Sånn, ja. Vi prøver en gang til og ser om man kan like det litt bedre denne gangen, og hvis ikke, så gir vi han en liten dash til. Hvis ikke de står i ro, så får man ikke gjort den jobben jeg ønsker å gjøre. Hverken av behandling eller undersøkelse, og så kan det være farlig for hesten. Og for meg, og for assistenten min. Så det, der tar vi ikke noen sjanser. Bedøvelsen setter vi rett i blodet, sånn at den virker veldig kjapt. Så i 2 minutter nå, så er hesten enda mer trøtt og enda mer likegyldig.
viktig for meg at det blir sånn at man runder av tennene til noen sånne små runde steiner. For hesten skal ha struktur til å kunne tygge maten sin. Men det skal ikke være noen sånne skarpe kanter som kan gjøre skade på slimhinnene. Sånne pigger som stikker ut i siden og sånn. Så du vil kjenne at det... Noe helt annet nå. Nå er det jo liksom, det er jo allikevel du kan få tag, men... Ja. Men det ikke noe som jeg spiste. Det er jo ikke sånn som i dag, hansken blir revet. Nei, så det mitt mål med behandlingen, at det blir egentlig sånn som det nå. Så da jeg fornøyd, og hesten ville samarbeide til slutt. Da vi sier oss ferdig. Nå får hun en sånn, kombinasjonsvaksine som inneholder antistoffer mot både influensa og stivkrampe. Så det skal de ha minst en gang i året, litt avhengig av på hvilket nivå de konkurrerer. Noen skal ha to ganger i året, men jeg tipper kanskje den skal en gang i året inntil videre i hvert fall. Når var det du fikk henne? Jeg kjøpte henne for sist fredag, men jeg har hatt henne til innridning i 2 måneder. Ja. Så nå har vi begynt å ri på henne. Hun var en av de greiste vaksinert noen gang. Nå er hun ferdig vaksinert. Så det gikk jo litt greier enn vi trodde du skulle med villhesten. Det hjelper å klø de litt samtidig. Kanskje hvis du legger fra døren, så kommer du ut. Alltid veldig spennende. Og så har vi jo disse stakkars hestene til mamma som står inne, som egentlig er på slankekur, som vi kanskje må gi litt mat. Det får jeg ikke lov til. Det er jo da survival of the fittest. Hun som trenger det minst, hun er tjukkest. Hun som er i bolle. Disse høynettene er mye bedre, for her er det sånne små hull, så da får de bare ut litt mat av gangen, og da slipper de også å spise opp med en gang. Så føler de at de har mye mer mat, og så kan de stå og jobbe litt, og så blir det mye mindre gris. At hvis det nå er varmt ut og sola skinner, så hvis hestene har lyst til å ha litt luft... Nei. Sitter han fast? Vi må ikke gjøre det når hestene står inne, da blir de jo kjemperedde. Ja, ja, skal sånn... de stå ut sånn? Ja! Så har de utsikt over hele tunet, så når vi sitter her ute, så kan vi se hestene og de ser oss. Ja. Er ikke det litt koselig? Ja. Sannsynligvis går det veldig greit, men når hestene skal inn et sted de aldri har vært før og alt ser annerledes ut, så må hun bare ta litt forhåndsregler. Så jeg tenker hvis jeg først tar inn den ene hesten, i stedet for at vi kommer på rekke og rad, og så får den innerste hesten panikk, og så vil ut, og så krasjer vi, og så... Ja, så tar vi inn en og en, så kan jeg hjelpe de små ponyene hvis de trenger hjelp.
Thea, hun lille vi skal ha med nå, er den frekkeste hesten i stallen. Ja. Forferdelig frekk. Så det er litt greit å ha litt kontroll. Og veldig uviten. Veldig blond, rett og slett. Utrolig. Vi får håpe hun blir litt smartere om årene. Vil du være med? Nei, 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 nei! Tilde, ikke gidd. Ja, ville du heller være med? Du er veldig sød. Tilde kom da fra Danmark og har blitt mishandlet ganske mye. Hun har egentlig lyst til å være med, men så blir hun altså litt sånn redd når hun skal ta på og grime og leitøy. Så veldig ofte så kommer hun først og har veldig lyst. Og så på vei hen så ombestemmer hun seg, og så blir hun litt redd, og så går hun. Så en kan ikke kjefte på, en må prøve å luske seg litt hen. Stå. Eller så kan en begynne å klø opp på rumpa. Og så klø seg litt fremover. Hun er veldig snill, hun bare liker at vi kommer hen til hodet. Se her! Kan vi gjøre noe godt i det? Å, se. Kom da. God jente. Så må dere huske at Eldorado er sjefen over de, så da må dere hjelpe ponyen å jage han litt vekk hvis han kommer hen. Hvis ikke bidrar han de i fua. Bare dytte han litt vekk, Anja. Og Safira, dytte hun litt vekk. Pruttetetet, vekk. Luksusproblem når alle vil være med, hæ? Heb. Snig deg ut. Der, ja. Flink du er. Å, så god. Bare vent litt. Done. Ok. Så kan Baltus bli med inn. Og gå litt foran han på slakttau. Nå blir du med han inn i boksen og snur han. Sånn. Å, så fin! Tilde kom til Norge i april. Hun var egentlig bare en hest som de tog med på lasset, fordi at de hadde kjøpt to fine hester der nede. Og da får du alltid med en som tredje hest i Danmark veldig ofte, som du får litt billig. Men hun er da, de sier at hun er sodde på. Veldig tvilsomt at hun er sodde på. Og der nede var hun ganske vild av seg og boket litt. Men de tog med alligevel da. Og så kom hun til Norge, og da gikk det 7 uker, og ingen fikk fanget henne. Sent vel, det var det. Ja. Så da i 7 uker prøvde de å få på og grime, og det nytta ikke. Så til slutt så endte det med at de måtte jage henne inne på en sånn bane frem til hun ble trøyt, og sperre henne inn i et hjørne, og så fikk de på grime. Og så var det en veldig sød jente der oppe, som heter Charlotte, som trente henne på å bli fanget når hun hadde på grima. Så det gjorde hun i en uke. Og så fikk jeg spørsmål om jeg ville ha et prosjekt da. Så da hentet vi henne og kom her til. Hun er jo fremdeles litt vanskelig å fange alt, men hun har jo gått fra å ikke ville være med til å ville være med, og fra å sperre meg inn i boksen i hjørnene og være livredd til å faktisk slappe av. Og så har vi begynt å ri på henne og ikke kaste meg av. Ja, vi ridde i over 2 måneder. Så hun er egentlig kjempesnill. Hun er bare livredd for mennesker og livredd for beina sine. Så det er jo bare synd på henne. Så da må man bare ha god tålmodighet og øve masse. Hun er veldig redd for beina sine. Jeg sliter litt med å få tatt oppe bakbeinene, men forbeinene har blitt veldig flink på.
så vi får ikke på sko. Før jeg kommer hen, så gir hun han til meg. Så har vi blitt enige om at i stedet for noe så redd, så kan hun få lov til det. Nei, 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 stå! Din unge! Til det. Opp. Anja, liten kjente. Ja, hun prøver av og til å sette han ned. Nå er vi kommet så langt at jeg får lov til, så sier hun at jeg får ikke lov til. God jente. Vi rensker ut av beina for å sjekke at ikke det ikke er stein eller pinner. Eller, ja. Hvis de har sko, så gjør vi det for å se om skoene sitter greit på. Men hun her har jo ingen av delene. Hun har hverken sko eller... Ja, vi får jo ikke sko, for hun blir så vill og gal. Så nå er det egentlig bare for å øve på å løfte beinet. Så hun har blitt veldig, veldig flink sånn, til vanlig. Men hun er jo 5 år, så da er det jo litt rampete. Så av og til så vil hun sette det ned. Men... Åh, se hvor flink du er! Åh, steik! Åh! Han mangler mye pels. Så kan vi bare få se på pelsen. Vi har byttet av et helt stykke. Baltus bare til langt hår, så han ser litt pjusk ut, men det er med vilje, sånn at han skal få langt hår. Åh! Fysj av meg! Og så husk, ikke si det på hug ved siden av hesten. Hvis den sitter på hug og hesten flytter seg, så detter den på fua. Og da er det jo veldig lett at hesten trør på det. Ja. Men hvis du bøyer det, så har du tid til å kunne gå vekk og flytte det. Bare det at hun går foran er jo kjempebra, for unge hester passer jo mye bedre inn i en flokk enn foran som lederhest. Men hun er litt tøff, så jeg tror hun kan bli fin lederhest. Langs veien så må dere ha kontakttøyler, stramme tøyler, hendene ned. Så rir vi fint i siden. Bilene takker alltid hensyn, så det er lurt også at vi rir forsiktig. Nå har jeg en hest som ikke er vant til å gå i siden, så ikke se på meg. Bare gjør det bedre, dere. Hold de godt i siden. Når hestene synes ting er veldig skummelt, så begynner de å pusle litt sånn annerledes med nesa. At de blåser liksom litt i nesa si. Ja, så nå går de sånn... Men nå er jo skyggen foran oss, så det er jo ikke rart. Hun tror jo hun skal bli angrepet av denne her. De er flinke. Og europaller er jo også skumle. De kan jo angripe. Litt småredd. Nei, nei, hun bare skjelver litt i det. Kom igjen, oppe. På toppen her så går jeg rett til høyre. Da må dere godt frem med hendene og holde dere i håret. Brrrt. Ja. Hold i håret. Ja. Så lenge de får nok tøyler, så klarer de det. Litt spinning, det er lov. Nei, men hvis den gjør ting den ikke liker, så blir den tryggere og bedre på det etter hvert. Så du greit, Erik? Bare la hestene velge selv hvor de vil trø hen. Begge hendene, Ronja. Bra, begge hendene, hold deg fast. Styre rundt trærne på toppen her. Kjempebra, Ronja. Ja, bare bestem det. Og klapp litt av hestene når de er flinke. Da går vi. Jeg
flink jente. Takk.